har ikke vært trippel. Nei. Dårlig i magen? Dårlig i magen? Nei, det er jo... Vi kan høre da hvor fuck off kjøler vi da. Ja. Ja. Jo, jeg skal ta en legge av det. Så da er jeg til. Ja. Jeg har blitt sånn jeg også. Før så var jeg sånn der, i gamle jobben min da, så begynte jeg 10, jeg sto opp 8:45. Jeg bare, åh, fy faen så tidlig, og nå bare sånn, ja, men jeg meg urinveisrur. Ja. Jeg har aldri vært sånn som å sove i sånn til 12:00 på dagen, det har aldri vært sånn. Jeg har liksom alltid likt å sove til, jeg ble vekt veldig tidlig av foreldrene mine. Men sånn etter at jeg begynte i hvit, så er det sånn i dag da. I dag sover jeg til 8:30, og det er sånn der jeg... Åh! Oh. Da har jeg sovet sykt lenge. Nei, det... Nei, jeg drar det på. Husker det, jeg er jo... Barnkasser, ikke sant? Ikke sant? Det ser vi for bra... Ja. Sove til mulig, da. Alle sover her! Akkurat det ut. Jeg lå tre plis der, for jeg fant en sørsel. Oi, loadout kommer nå, jeg. To kaster. Ser det ut? Scavenger, det. Altså sånn perk. Helikopter går på banen til. Hei på skaven. Downa og drept han ene. Han andre stakk. En nebula 5 bomb har blitt discovered. Stay alert! Tok MP40 da, så ja, så tok jeg ikke rett på Ghost. Ghost Sniper. Så det ligger en KG M40 som han... Som han ikke fikk med seg. Eller som han tok fra loadouten sin. Faen, jeg fant sånn gull KSP. Det er jo sånn Burst SMG. Faen, den drepte fort, ass. Enemy UAV active! Oi, er jeg enig med UAV? Ja. Klarer det. Ja, jeg har ammokasse forresten. Det fant jeg. Jeg kommer å scoute litt for det. Ferdig. Ja. Helikopteret fløy tilbake til det der hvite sværhuset. Ja, 60 pluss 150 her, og full reload, altså.
Ja, jeg har nesten ikke sniper, men jeg har 20 kuler i magasinet, så jeg har jo... Det er ikke noe ekstra. Jeg tar gjerne SMG-ammoen din, hvis du ikke bruker den. Takk, hvis ikke det er gul i sånn. Nei, hvit, jo, gul. Sharif. Stuart, har du lagt ut mine her allerede, du? Ja. Jammer oppe på dinsen. Double threat. Ja, nå ser jeg det kommer noen fra ruins flyvende. Her lander han. Target right here. Trippel? Det er de, det. Nei, han er mye lenger unna. Her. Moving. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Bare han måtte komme opp. Cancel the last. Target right here. Time's up. Objective failed. Da er vi en av dem som er nærmere nå. Oi, ja, han er i blåhuset. Sniper. Vinduet oppe til venstre. Åh. Det er så god. Jeg plater. Lader. Åh, han tar det over. Ta resten da, han gikk ut. Nå kommer han, vi rekker det. Der ja, meget bra. Ja, det har jeg også. Meget bra. Hvor er begge, ligger begge to her nå? Ja. Og det er... Super Carbine. Super Carbine. Super Artic Rifle. Hva er det andre enn var det? Jeg har med penger da. Du har med det. Det kan jeg godt. Hei. Jeg har jo masse penger. Du har ikke nok alene til UA. Ja, men her. Oi faen, vi må gå da. Nei, du har det. Vi kjøper UA på Precision, eller noe sånt. Kjøper du UA da? Ja. Kjøper en... Cluster. Skal vi se. Nei, vi kan jo bare gå rett inn, egentlig. Hvis vi ikke har trykt på om jeg kan bruke UA. Du fikk hinden på den ene, gjorde du ikke? Ja, du gjorde det. Ja, første. Ja, for jeg fikk hinden på den andre. Skal jeg bruke UAV-en, eller? Ja, gjør det. Ser vi. Allied UAV overhead. Hunt them down. Ja, fyr på der, ja. Moving. Anybody need that? Fuck. Alright, found us a helo. Alright. Hjulet er faktisk. Så er det noen folk på helikopteret der, ja. Hva tenker du? Er du over meg nå? Ja. Hva er pengene dine? Klarer du å kaste dem ned? Nei. Nei, da.
tar denne kontrakten og så ser jeg hva det er. Objective is to eliminate the bounty target. Ja, jeg har jo en cluster. Ja, vi kan gå opp og over her. Bare var 100 kasser igjen. Ja. Se på øverste taket der. Nå drar det til helikopter. Det dro fra det huset. Oi, det er smalt i bakken. Vi ser de gutta, boys, eller? Vi kan jo gå til denne bensinstasjonen husgreiene foran oss. Copy, I'm on it. Heading this way. Det er ikke noe blivende stem. Det er 3 sekunder. Nei. Hvis du downer den, så har jeg cluster. Enemy UAV active. To av dem. Jeg har lagt igjen sniperen min. Target's marked. Shoot, right? Clear and hot. Got your request. That's a cracker, also. Shot the strike is active. Hostile dropping into the area. Stick of it. Allied position airstrike incoming. Be aware. Vi fortsetter litt opp høyre. Jeg så du traff den, skjønner du, så tenkte jeg. Hvis du får inn et kjapt skudd til nå, så klarer vi å... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke... Enemy UAV active! Nei, faen, vi må ikke inn i bare. Nei, vi går ned her. Jeg kjøper loadout. Jeg får ikke tagge det. Tracing position. Masse. Oi, det er folk rett foran oss. Der. Full fight. Vi skyter ikke på dem, de er to. Åh, de blir pusha ovenifra. To stykker kommer ovenifra. Ja, bare skyter hvis du vil. Jeg prøver meg, jeg kommer til å prøve meg opp her for å komme litt rundt dem. Jeg er jævlig utsatt her vi er nå. Jeg kan prøve. Jeg kan ikke løpe der hvor du går. Nei, da prøver du venstre. Ai, shit. Der ble jeg sniped fra et eller annet sted. Fuck, hvor var det? Han sitter oppi... Hvis du følger den der gondolbanen, så sitter han oppi fjellet. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Hvor er det en gondolbanen går, da? Nei, jeg tar faen, jeg klarer ikke tenke. Nei, jeg skjønner hva du mener, så delvis. Nei. Your teammate was broken. They're no longer with us. It's just you and them. Finish it. I don't know.
Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. It's time, soldier. Break 'em. Great work. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Scavenger contract. Buy station costs are adjusted. Kjøper jeg nå. Det var 4 kall. Jeg vet det. Snakker jeg ikke til deg. Jo. Jeg sa husk at du har 1000 spenn til å kjøpe deg nå i farlig sted. Kjøpe meg nå, da. Åh. Nei. We should head for the safe zone. Grenade! Han sitter bare på toppen og venter, han. Det var en ny enn der hvis vi ikke har landet. Jeg har landet. Ok. Believe that. Vendor here. Might have what you need. Nei, jeg bare slakta på vei opp til fjellet etter at du der var. Den satt 2 og ventet. Takk. Nå prøver meg inn på det huset her, jeg ser om det er noe. Grønn, da. Det er ikke noe for meg. Jeg tror kanskje du ser anything. Det er faen for du, eller? Det er ikke noe, nei. Jeg fant en EMP, da, som jeg garantert feirer. Ja, jeg prøver å gå litt ut i vannet. Ut i vannet. Ja, der hopper det folk, ja. Er det noe annet sted vi kan gå? Vi kan se cirka her, faen. Vent da. Gas is moving in! Du går for den bounty'en der, eller? Ja, vi gjør det. Oi, jeg ble sparket fra høyre. Ok. Got eyes on a care package. Ja, vi må dobbeltime bortover den. Vehicle here. Oi, det er folk på tossen her, ja. Kom i bilen. Kjører vi ut av load. Kjører vi. Vær så snill, jeg ber med det ynkelig patetiske klær. Jeg klarte det.
Inn mot båtene. I helvete kommer vi oss opp her igjen. Krisen er for mye nå, for det tårnet. Nei. Kan vi ikke gå inn i et av de bygget her, i stedet for? Moving. Prøver vi. Kjøp du til høyre for oss. Pass på det tårnet når du klatrer ut. Går til høyre. Her er det en trapp opp. Ikke noen partbit. En trofé hvis du trenger. Jeg må prøve dette. Field upgrade here. Ok. Folk rett foran meg. Er du klar? Ja. Folk bak også. Only 25 remain. Kommer. Åh, jeg trenger! Nå. Timmer. Jeg er ute og sånn. Dropp. Bare la du gamen. Ja, vi må snu oss. Det er farligst. Nå på hardpit. We've got gas moving in. We should head for the safe zone. Åh, de er i... Jeg sitter og passer den veien vi kommer. Gjør det. Hostile. Du får gå ut her også. I'm off this way. Til 3 meter da, rett frem. Inni der. Enemy soldier nearby. Under oss, tror jeg. Ja, 10 meter han er over oss. Eller under. Ok. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Vi må gå ned nå. UAV active. 11 meter, han er rett over her. Han er innenfor på gul, da. Ja, det er vi også. 10 remain. Kan bare gå ned i trappen. Er vi heldige, så må vi snu oss. Det er 3 stykker der hvor det er fighting nå. Han har 5 meter rett og ulitt. Han kommer jo å stå der, han. 4-7. Rocky system deployed! Han skal være ganske bra nå, tror jeg. Han har det. Jeg ser du her nå. Det er du. 4-6. 1 meter, og rett over oss.
Er det beina hans du ser der, eller? Kom gjennom baken. Ja. Det er det faen. Går vi inn i gassen og løper rundt hvis vi det gjør vi. Eller ja, typ sånn liksom, hvor det er, eller... Det kan vi gjøre. Det er veldig åpent mot bakover. Ja, vi tar en vurdering sånn, vi går i hvert fall inn i gassen. Det må vi. På det huset der, ja. 3-5. Oi, vi kan gå bakover innan huset vi. Ja, han fra taket kommer til å hoppe ned. Sikter utelukkende på den døra. Han springer på taket, han selvfølgelig. Det er luke under oss. Kan vi stå der du er nå? Tok to. Rett under. Vi kom inn nå. Jeg må lade alder. Nei! Bakhånd! Nei, foran! Her er det på P1. Gas is moving in. New safe zone highlighted. You're losing ground. Move it. Jeg hørte at du bare... Nei, jeg har pustet på tungt ennå. Jeg var...